Vi starter med litt praktisk informasjon. Husk, for å kunne gå opp til eksamen, så må minst 5 av 7 øvinger være innlevert og godkjent. Fem av sju øvinger. Godkjent. Innlevert. Og godkjent. Får tilgang på eksamen. Er det noen som husker hjelpemidler til eksamen? Midler på eksamen. En. Jeg tror det kalles KD. Det står for kalkulator med data. Og om dere har noen data inne på kalkisen, så betyr det ingenting. Så dere kan få lov å ha hva som helst der inne. Men devices som er online er ikke lov å bruke, så du kan ikke bruke telefonen din som kalkis på eksamen. Det er ikke lov. To. Formelsamling. Og av praktiske grunner så er det kun den originalformelsamlingen som vi kjøper på Odin Bok og Papir som er lov å ha med på eksamen. Med sånn gul forside. Og grunnen til det er egentlig rent praktisk at eksamensvaktene skal kjenne det igjen enkelt. Og hvis dere printer ut selv, så er det litt enkelt å smette inn i ekstra side som ikke er lov. Derfor så bestemte vi oss for å gjøre det på den måten. Det er også lov å skrive notater. Egne notater, highlighte ting, streke under ting, skrive piler på ting. Små kommentarer i formelheftet, det er lov. Det spørsmålet vi har med matteformelsamlinga, det er ikke lov. Det er kun statistikkform... statistikkformelsamling. Kun det. Det er ikke lov å ha med matteformelsamlinga på statistikkeksamen. Kun statistikkformelsamling. Er det da spørsmål angående det praktiske rundt godkjenning av øvinger og eksamen og sånne ting? Da vil jeg at vi skal slå opp på side 208. Skal vi fortsette på side 208 i kompendiet? 208, det dreier seg om normalfordeling. Det er den siste av de 4 elementære sannsynlighetsfordelingene vi skal lære om i dette kurset. Og det skilles ut fra de andre 3 ved hva for noe. Hvorfor skiller normalfordelingen seg ut fra de andre? Den er kontinuerlig, ja. Bra. Og jeg vil at vi skal se på det her, på standardisering først. For hvis vi ser på figur 7-6 på side 208, den til venstre er en, hva skal jeg si, vanlig normalfordeling. Den har et tyngdepunkt, og den har et bredde. Og den lever i sin vanlige, hva skal jeg si, x-verden, denne her. Hva er fordelen med å omskalere, slik at vi kommer til z-verden? Hvorfor vil vi på død og liv komme oss til z-verden? Ja, for der er det tabell, og da slipper vi å utføre integralet, for det må vi egentlig gjøre for å regne ut en sannsynlighet når vi har en normalfordeling. Da må vi egentlig gjøre et matematisk integral. Men matematikerne har laget en tabell, slik at det blir et tabelloppslag for oss, fordi at dette er et statistikkurs og ikke et mattekurs. Slik at den her kan du gjerne skrive på side 208, kan du gjerne skrive her, under her eller noe sånt, tabelloppslag. Kan du gjerne skrive på side 208.
tabelloppslag. Slik at det grunnen til at vi foretar den omskaleringen som det står her. Vi foretar en omskalering. Og det betyr at vi går fra, som vi kan skrive her hvis du vil, her det god plass, så skriv her x-verden, og omskalere over til z-verden. For i z-verden, altså i standardisert form som det heter, så har vi tabell og slope. Vi har ikke en tilsvarende tabell for en generell x med en generell forventningsverdi og en generell standardavvik. Så det to ting som den skaleringen her innebærer, og er noen som husker hvilke to steg en omskalering fra x-verden til z-verden, hva de to stegene var. Steg 1, veldig bra sagt, flytte tyngdepunktet fra hvor det nå enda måtte befinne seg hen, for eksempel på 3, sånn som her, her er 3, til 0, ja, altså origo, bra. Skjønner dere at da er tyngdepunktet her. Det var steg 1. Akkurat dette vi skal faktisk ta og spandere på å skrive opp, og det står ikke eksplisitt i formelsamlingen, nei, i kompendiet, så la oss bare spandere på, så skriver du opp, og du, helt øverst på side 208, 751, og skriver veldig kort da, standardisering, side 208, og STD, det er bare forkortelse for standardisering. Og helt øverst på side 208, der er det litt plass. Og der kan vi skrive, standardisering innebærer to steg. STD innebærer to steg. Steg 1 og steg 2, og det tror vi akkurat får plass til helt øverst på side 208. Flytte grafen til origo. Flytte grafen til origo. Det var det ene steget i omskaleringen, eller det var ene steget i standardiseringen. Punkt 2, hva var det andre og siste punktet vi gjør i forbindelse med en standardisering eller omskalering? Vi skviser grafen, ja, slik at bredden blir akkurat... Ja, at halvbredden blir enig av, veldig bra sagt. Skvise, men det behøver ikke være skvise av og til, hvis den veldig slank, så skal vi breie den litt ut, slik at halvbredden alltid blir 1. Det betyr ikke alltid å presse ting sammen. Det betyr også i noen tilfeller å utvide grafen. Så hvis vi skriver skvise skråstrek, utvide, kanskje, halvbredden, slik at, SA står for slik at, sigma er lik 1. Kan vi gjerne skrive her, my lik 0 da. Så standardisering innebærer disse to stegene, og hvis vi ser på grafen, så ser vi at disse to stegene her selvfølgelig har en grafisk, visuell analogi, i den forstand at her går halvbredden fra 1,4 til 1 blank, og da skviser vi. Da presser vi litt sammen, og da ser vi at det som da skjer, er det at høyden her, blir selvfølgelig litt høyere da når vi skviser den sammen. Og hvorfor blir det sånn at den blir høyere? Ja,
For at arealet under grafen I hvilken som helst verden vi nødt til å være 1. Så vi kan tenke på en ballong da, selv om det litt halten analogi. Altså si at volymen I en ballong det samme uansett. La oss bare si det. Så hvis du presser en ballong sammen, så tyter det opp den andre veien. Det var det ene steget, og det andre steget var å flytte den fra der tyngdepunktet hvor det nå enn måtte være, I dette tilfellet så tyngdepunktet 3, og til origo, altså 0. Og da kommer vi til den standardiserte verden, altså Z-verden om du vil. Og Z-verden har en kjempestor fordel, nemlig at da saker og ting bare et tabelloppslag. Så såg vi lite grann på sammanhangen mellan 7, kan vi se. Det var 752. 752 sammanhang mellan p av z mindre än lik z och g av z. Jeg kan også huske hva G av Z står for. G for Gauss, ja. Det en... Jeg litt usikker på om en var matematiker eller statistiker. Jeg tror den heter Carl Friedrich Gauss. Og det viktig retninga på den der? Ja. Den viktig. Og hvis vi har en sannsynlighet... La oss se det, anta at vi har en følgende ting. Nei, nå skal vi på tegne I Z-verden, så da vil jeg gjøre sånn. Altså det her på side 210. Og så tegner jeg bare en kurve sånn. Sånn. Og så la oss si at jeg I Z-verden der, og f av z på den måten. Og så antar jeg at vi I Z-verden, og hva den halvbredden der, hva den for noe? Sigma. Så det helt rett, og sigma har også en numerisk verdi I Z-verden. 1, ja. Halvbredde. For det halvparten av bredden på den. Og spørsmålet hvor langt skal vi gå? Jo, vi skal gå til halvparten cirka. Midt på, og da rett ut. Og hva my, altså tyngdepunktet her? Det ligger der akkurat I origo. Så hvis jeg for eksempel nå skal finne det arealet her, la oss si at jeg skal finne det røde arealet. La oss si nå bare at jeg skal... At der har jeg en verdi lille sett. Og jeg skal finne arealet, skal finne... sannsynligheten det her. Hva dette betyr? Her har jeg P står for bra, står for sannsynlighet, super. Z, hva det for noe? Stor Z altså. Det selve variabelen, en stokastisk variabel, super. Og lille Z, det en konkret verdi. Kjempebra. La oss skrive det eksplisitt. Og det kan dere gjerne skrive på den ligningen her, hvis dere vil. På side 210, så kan vi gjerne se på den ligningen her. Kan gjerne skrive det eksplisitt her, for her har vi litt plass. Nemlig at P sannsynlighet. Dette her, skal vi se om vi får plass til alt da.
Det här är stockvar, alltså den variabel. Så den här är en variabel, en store setten. Och den lille setten, den är en värdi. Detta är en värdi. Låt oss säga si att den lilla värdin där är en eller annan liten värdi och vi ska finna sannolikheten för att den stokastiska variabel befinner sig i området från lille sätt och neråt. Och finna sannolikheten för att värdien till den stokastiska variabeln är från lille sätt är från lille sätt och neråt. Det är ju detta arealet här. Köper dere den? Så detta arealet här, det röda här, areal, det är det samma som detta. Så ett areal är ett sannolikhet. Alltså värdien på arealet gjenspeiler värdien på sannolikhet. Och då kan vi igen spørre spørsmålet som vi sagt på før. Hva är värdien av hele arealet? Ja. Det är helt rätt. Men hvis vi da ska finna arealet til en specifik värdi så är det samma som arealet under grafen från i detta tillfälle start till stopp som i detta tillfälle här vad är starten var är det vi startar den ja minus uendelig. Og hva er det vi stopper her? Lille sett. Lille sett, ja. Kanonbra at du sa lille. Så vi stopper der. Og det er det samme som et integral fra start. Ja. Fra start til stopp. Av integrere under sett, og det er det samme som Gauss av sett, per definisjon. Så når oppgaven består i å finne en sannsynlighet, så er det like vanskelig eller like lett som å finne et areal. Det er det samme som å finne et areal under grafen til normalfordelingen. Så det er ikke i normalverdisammenheng, så er det ingen forenkling av virkeligheten å si, og finne sannsynligheten til ditt eller datt, er det samme som å finne et areal under grafen til normalfordelingen. Vi skal finne et areal. Så et areal, eller en sannsynlighet for oss, er bare et tabelloppslag, men vi er nødt å komme i en situasjon som gjør at vi er
først og fremst så må vi sjekke at vi er på har den riktige ulikheten. For den må være rett. Og hvis den ikke er rett, så kan vi trikse oss til å få den rett vei. Jeg skal snart fortelle hvordan. Det blir sånn en minus greier. Og etter at vi har forsikret oss om at ulikhetstegnet er rett vei, da kan vi standardisere for å komme til Z-verden dersom vi er i X-verden. La oss ta et eksempel. Og da tar vi det eksempelet. Der ser vi tabellen. Her er Gauss av Z, så det er Z-verden og ingenting annet. Og her har vi sett. Og vi skal snart vise dere hvordan den fungerer. Så la oss slå på side 212 og ta et eksempel der. På side 212. Og da kan dere se på ligning 132 og 133. Og se om dere ser en liten feil som forfatteren har gjort. Er det noen som ser den lille feilen som vi skal rette opp sammen? Og det håper både forfatteren og andre lærer av. Er det noen som ser feilen? 132, 132 og 133. Der er det en liten innskrivingsfeil. Hva er myen? Hva er verdien på my i eksempelet på side 212? Det er 3, ja. Hva har forfatteren greid å skrive inn for verdien for my i ligning 133? Ja, det er litt klønete. Så det må vi ta og rette på. Så da vil jeg at dere skal ta fram kalkisen og en penn. Og så gjør vi følgende. Her, på 133, så setter dere et tretall. Og da blir det 4 minus 3 delt på 1,4. Og hva blir det? 0,... Det var faktisk litt vanskelig å høre, men det var... jeg tar og klodder litt her bort på heller. 4 minus 3 delt på 1,4 er lik 1 delt på 1,4, og det er lik 4,3. Så da setter vi det her. Der setter vi det tallet her i stedet for. 0,7143. Og det setter vi inn overalt på det vi ser på prosjektøren der. 1,43 skal erstattes med 0,7143. Ok. Og når vi har gjort det, så skal vi finne altså Gauss av 0,71. Og finne Gauss av 0,71. Så går vi hit. Gauss av 0,4, 0,5, 0,6, 0,7. 0,7 blanke her. Og 0,71 er der. Så da blir det 0,7611. Gauss av 0,71. Ja, vi trenger ikke ha med oss de to siste desimalene der. Fordi at tabellen er ikke mer nøyaktig. Og det gir 0,7611. Så da setter vi inn det her. Her nå. Setter vi inn dette tallet i stedet for. Inn der.
Og da vi I stand til å gjøre den oppgaven her på en skikkelig måte. Eksempel 9. Side 212. Her setter vi ikke eksempel I noen sammenheng. Vi skal bare lære oss det tekniske og forstå litt teknisk hva vi regner på. Og så skal vi sette det I en økonomisk eller logistisk kontekst senere. Anta at x, og det der en stor x som betyr at det en stokastisk variabel, og den per antagelse normalfordelt med my lik 3 og sigma lik 1,4. Skal finne sannsynligheten for at x mindre enn eller lik 4. Vi ser her p for sannsynlighet, stor x for stokastisk variabel, og dette her verdien til stokastiske variabelen. Altså, vi skal finne sannsynligheten for at x fire eller mindre. Og det betyr at vi skal finne dette arealet. Vi skal finne det grønne arealet. Grønne arealet. Fordi at det en sammenheng mellom areal og sannsynlighet. Og finne sannsynligheten for at den stokastiske variabelen har en verdi som fire eller mindre. Det samme som å finne et areal, I dette tilfellet det grønne, fra fire og nedover. Kontrollspørsmål 1. I forhold til definisjonen av Gauss-integralet og tabelloppslaget, det som oppgaven spør etter, har den ulikheten den riktige veien? Ja, det har det. Det har ulikheten den riktige veien, altså mindre enn. Eller lik. Mindre enn eller lik. Så da slipper vi å gjøre det trikset som vi skal lære om senere, og som vi har jo faktisk gjort litt I øvingene. Slipper vi å gjøre det trikset I dette tilfellet. Så da kan vi gå rett på neste steg. Og hva var neste steg? Få det over til Z-verden, for her vi X-verden, og vi må over til Z-verden. Og da tar jeg og bare skriver opp X mindre eller lik 4, parentes. Så standardiserer vi, og da var det to steg. Først så flytter vi tyngdepunktet fra I dette tilfellet fra 3 og til 5. Ja, og det gjør vi ved å matematisk så betyr det å trekke fra my. Og hvis vi trekker fra my på ene siden av ulikhetstegnet, hva vi må gjøre da på andre siden av ulikhetstegnet? Trekke fra my også der. Ferdig med punkt 1. Punkt 2. Hva gjør vi så? Forme grafen, altså den ene eller andre veien, enten skvising eller utvidelse. Hva det I dette tilfellet? Skvising. Så hva betyr det matematisk at vi skviser? Deler på sigma. Bra på begge sider, supert.
For da blir det her, hva den oransje rundingen som det setten vår. Så dette her sett. Og så hvis vi går tilbake igjen til oppgaven, så hva myen her, i vårt tilfelle? Myen er 3, og sigmaen 1,4, og da får vi P av Z er mindre eller lik, og her var det da 4 minus 3, delt på 1,4, og det er det samme som P av Z er mindre eller lik, 1 delt på 1,4, som visst nok var 0,7143. Og det er rett vei som sagt, og da er det her Gauss av vi trenger ikke mer enn to desimaler her, fordi tabellen ikke mer nøyaktig. Det så liten forskjell at det betyr ikke så mye. I hvert fall ikke for vårt tilfelle. Og da slår vi opp her. 0,1234567 der. Og her 7 blank. Og 0,71 er 0,7611. To strek bak. Og to strek foran. Ja, så den 1,43 der, også på figuren der, den må vi da bytte ut med 0,071. Det kan vi gjerne ta og gjøre. Hva vil dere si er sammenhengen mellom det grønne arealet i X-verden og det røde arealet i Z-verden? De er like store. Det er helt rett. Så det grønne og det røde arealet er like stort. Som sagt, fordelen med å gå i Z-verden er at når vi er her, så er det her bare et tabelloppslag. Så jeg har lyst til å oppsummere litt det her med å finne... Ja, jeg skal faktisk kanskje komme litt tilbake til det til etterpå. Jeg skal oppsummere ganske snart, men før vi gjør det, så vil jeg se litt, vil jeg forklare litt hvordan vi skal håndtere situasjonen dersom vi får et negativt argument i Gauss-integralet, for det går an. Men problemet er, hvis vi ser på tabellen, er jo at her er det bare positive argument i tabellen. Det er bare positive setter. Så derfor så må vi sørge for at det er en sammenheng mellom positiv argument og negativ argument, for det skal vi da vise. For så lenge vi er i Gauss-verden og har positivt argument, sånn som tabellen, da kan vi bare slå opp i tabellen. Så vår jobb er å sørge for at vi har et positivt argument, for da hjelper tabellen oss. Så la oss da gå på side 114. Skal vi se på det litt sammen. Side 114, og nå tror jeg tar og visker litt ut her, så vi får litt bedre plass. Side 114, kan alle slå opp der. Side 214. Og da har vi følgende figur. Det den figuren her.
Og da spør jeg dere, dere enige I at det lille røde arealet, summen av det lille røde arealet og det store, store røde areal pluss lille røde areal, ser dere faktisk hva det blått, ut fra det blotte øyet, hva det Det hele arealet. Med andre ord, det lik 1. Så når vi har det arealet her med positivt argument, sånn som her, her det positivt argument, da ikke det her så vanskelig, for da vet vi at det store arealet, det bare g av positivt argument. Positivt argument. Hva lille arealet for noe? Det g av noe negativt, ja. Negativt argument. Så hvis jeg skriver ut det her, så får matematisk så får jeg g av z pluss g av minus z, det lik 1. Man skal skrive om det her på en litt annerledes måte, slik at det hva om jeg tar den karen her og flytter den over på andre siden og flytter den over hit, hva blir den ligningen der da? Hva står vi igjen om alene på venstre siden? Det negative som lik 1 minus det positive. Med andre ord. Hvis vi skulle dumpe bort I den situasjonen at vi har et negativt argument, så løser vi det elegant ved å bare ta 1 minus det positive. Dere også vet hva pila der betyr. Ekvivalenspil. Det her det samme som. Hva Gauss per definisjon? Gauss et areal? Gauss et areal? Ja, det et areal. Hva verdien på det arealet? Hvis vi skal tolke det, tolkningsmessig, hva verdien av det arealet der I forhold til sannsynlighet? Nei, en sannsynlighet kan aldri være negativ. Argumentet her negativt. Men det her det samme som, per definisjon, sannsynligheten for at Z mindre eller lik, hva for noe? Minus lille z, ja. Pluss, nei, lik 1 minus. Og det her hva for noe?
sannsynligheten for Gauss avsett er samme som sannsynligheten for at store sett er mindre eller lik Så hvis vi gjør sånn, så ser vi at Gauss per definisjon det er et areal fra start til stopp og et areal under en normalfordeling en sannsynlighet. Så det vi kan skrive her på side eller ligning 131 på side 210 kan dere gjerne skrive sannsynlighet kan dere skrive under her, er lik areal, er lik Gauss. Kan alle gjøre det på side 210. Ligning 131. Så skriv alle under ligningen her, sannsynlighet. Under her skriver vi sannsynlighet. Og så skriver vi her, er lik sannsynlighet er lik integral er lik areal er lik Gauss. Side 210, ligning 131, tror jeg det var. 731. Det blå er sannsynlighet er lik integral som er lik et areal under grafen, og det er per definisjon lik Gauss. Derfor så skal vi prøve nå å muntlig oppsummere hvilke steg vi har når vi skal finne en sannsynlighet som er normalfordelt, og vi skal finne en sånn ting, skal vi muntlig oppsummere det vi nå har gjort. Punkt 1. Hva må vi sjekke aller først? Punkt 1. Vi skal skrive opp dette her etterpå. Vi må sjekke om denne her har rett retning. Det må vi sjekke. Punkt 2. Hva gjør vi etterpå? Etter at vi har sjekket at det er rett retning. Ja, prøv å komme oss over til Z-verden. Det er helt rett. Og det er et eget ord for, og det kalles standardisering. Vi standardiserer oss over til Z-verden. Det var punkt 2. Punkt 3. Dersom vi skulle være så uheldige at vi får et negativt argument etter at vi har standardisert, hva gjør vi da? En minus. Da svarer en minus. Og det tredje og siste steget, det er tabelloppslag.
De fire stegene der skriver vi opp på tavla i neste time. Så tar vi oss friminutt først.